Så, hei og velkommen til andre innlegg for dagen innenfor industri. Jeg skal først bare presentere litt kort om hvorfor vi har bærekraftsuken, og deretter så skal jeg introdusere Alexander som skal ha dagens webinar. Så hvorfor har vi bærekraftsuken? Jo, i bærekraftsuken så ønsker vi der vi ønsker å løfte frem de gode eksemplene og erfaringene på bærekraft i praksis. Og hvordan gjør man det? Jo, vi har gjennom 60 korte webinarer gjennom hele uken dekker vi ulike temaer innenfor bærekraft og ulike markedsområder. Det er bygg og eiendom, industri, innovasjon, samferdsel, samfunn og byutvikling og vann. Og ikke minst her under så er det et vidt spekter med ulike temaer som blir dekket. Og alle webinarene er jo åpne både for alle interne og eksterne deltakere. Og hvorfor har vi dette her? Jo, fordi kunnskap vokser når den deles, og Nordconsult ønsker å bidra til å bygge et bærekraftig samfunn gjennom samarbeid og åpenhet. Og ikke minst for å gi litt faglig påspill og inspirasjon, sånn at vi hver dag kan forbedre hverdagen sammen. Så. Nå skal vi snart få høre fra Alexander Bjørnsen. Han er rådgiver innenfor solenergi og lagring i Nordconsult, og skal ha da et webinar med titel «Reduksjon av effekttopper i industrien. Kan sol, batteri og hydrogen bidra?» Og skal snakke om da hvordan skal bedrifter og industri nå målet om et lavere klimafotavtrykk hvis økt etterspørsel etter elektrisk kraft begrenses av overføringskapasitet. Og da liksom utfordringer knyttet til kapasiteten i strømnettet og hvordan man kan spille på lag med både sol, batteri og hydrogen. Så før vi starter, så vil jeg bare si at alle spørsmål de tar vi til slutt. Dere kan gjerne stille de i chatten underveis, og så tar vi de opp til slutt. Og så blir hele presentasjonen recordet og lagt ut på Nordconsult sine hjemmesider i etterkant. Og det er kun presentasjonen som blir tatt opp, ikke spørsmålene etterpå. Så der er det fritt frem. Da gir jeg ordet videre til Alexander, som skal få lov til å ta over skjermen. Yes, så bra. Da prøver jeg å dele skjermen her. Ser dere skjermen nå? Ja, det gjør vi. Så bra. Da flytter jeg den her også, kanskje. Jeg hopper rett inn i der. Økt elektrifisering av samfunnet er jo positivt. Det betyr blant annet med direkte og lokale utslipp av både klimagasser og andre miljøskadelige stoffer. Likevel kommer det ikke uten utfordringer. En konsekvens av den økende graden av elektrifisering er at det jevnt over forbrukes mer elektrisitet, og følgelig vil strømnettet bli mer belastet. Særlig gjelder dette i de tidspunkter der det er mange som bruker strøm samtidig, og det oppstår såkalte effekttopper. Disse effekttoppene inntreffer fordi det ikke alltid er så lett å flytte tidspunktet for forbruket. Typisk er dette på vinterhalvåret, og på morgenen eller ettermiddagen når de fleste av oss har et behov for å skru opp varmen hjemme, eller når vi for eksempel skal lage oss mat. For at strømnettet skal kunne klare å forsyne disse effekttoppene, må det også dimensjoneres for å tåle denne belastningen. Det betyr at strømnettet må dimensjoneres for å tåle de aller høyeste effekttoppene. Det innebærer videre at strømnettet må lages ganske mye sterkere enn hva det gjennomsnittlige forbruket skulle tilsi. Og i store deler av året og døgnet vil kapasiteten i stor grad ikke utnyttes. Det er ikke gunstig i et samfunnsøkonomisk perspektiv. Så hvordan skal vi løse disse utfordringene? For ikke bare øke forbruket generelt fremover, men effekttoppene vil i enda større grad også øke. En måte å løse dette på kan for eksempel være å forsterke strømnettet ved å bygge kraftigere overføringslinjer. Dette er derimot dyrt, tar lang tid og ofte et naturinngrep man ønsker å unngå. Det er som sagt heller ikke samfunnsøkonomisk gunstig. En annen tilnærming er å utnytte kapasiteten i det eksisterende nettet i større grad.
Dette kan for eksempel være å lage insentiver for å endre forbruksmønsteret vårt, slik at man flinkere til å bruke strøm på andre tidspunkter enn normalt, og man får en naturlig demping av effekttoppene. Økonomiske insentiver i form av effekttariffer eksisterer jo allerede for næringskunder, og har til dels blitt implementert også for private kunder. Og det kan videre spekuleres i om strømregningen vår fremover i større grad vil merke dette. Et tredje alternativ kan være å gjøre seg mindre avhengig av ekstern kraft, og i større grad gjøre seg selvforsynt med lokalt produsert energi. Slike utfordringer har lenge blitt adressert, og det har i flere år blitt snakket om at dette er noe vi må forholde oss til i fremtiden. Men dette er utfordringer vi allerede står overfor. Og i denne presentasjonen så skal jeg ta dere gjennom et reelt prosjekt vi i Norconsult har jobbet med det siste året. Litt om bakgrunnen for oppdraget. På avdelingen Energi og smart teknologi i Norconsult har vi gjennomført et oppdrag for en kunde som drifter både et termisk og et elektrisk energiforsyningsanlegg i en større industripark på Østlandet. Driftsorganisasjonen har forvaltningsansvar eller eieransvar for hoveddelen av bygningsmassen, men har også andre gårdeiere og leietagere i industriparken. Organisasjonen har område- og omsetningskonsesjon for nettvirksomhet, og har derfor lov til å drifte sitt eget forsyningsnett opp til og med 22 kV. Forsyningsnettet er geografisk begrenset til industriområdet, og har to elektriske grensesnitt til eksternt distribusjonsnett utenfor parken. Internt består distribusjonsnettet av flere trafostasjoner for å levere lavere spenninger til de ulike byggene. Industriparken forbruker i dag store mengder elektrisitet til sine produksjonsmidler og til generell drift av bygningsmassene. Her ser jeg et utdrag fra forbruksdataen til elektrisitetsforbruket slik det foreligger i dag. Mens i nær fremtid er det planlagt en tilnærmet dobling av bygningsmassen i industriparken. Som følge vil det være behov for å bygge flere trafostasjoner internt i industriparken, og det vil resultere i både et større energibehov, men også et større effektbehov. Altså vil forbruket opp. På den andre siden har både driftsorganisasjonen og andre gårdeiere og leietakere i industriparken miljømålsettinger og krav til å redusere energibruken i deres KPI-er. Altså et ønske om å redusere både forbruk og klimapåkjenninger. Samtidig sier nettselskapet som forsyner industriparken med strøm at ja, det er ok at dere utvider det interne forsyningsanlegget deres, og at dere vil bruke mer energi og effekt, men vi krever i så fall at dere gjør tiltak for å kunne redusere effektbruken i tidspunktet vi ønsker. Dette ble gitt som føringer fordi det viser seg at det er flere flaskehalser mellom sentralnettet og det regionale nettet i området. Noe som kan være utslagsgivende i hvor store effekter det er mulig å hente ut lenger nedstrøms i distribusjonsnettet der industriparken er tilknyttet. Over hvor lang tidsperiode effekttoppene må kuttes, eller hvor hyppig kravet om kuttene vil komme, kunne ikke regionalnettet si noe om. Men det ble stilt krav til at industriparken måtte til enhver tid være parat til å kutte effektforbruket ned til dagens maksimale effektbruk, som ligger på ca. 4 MW. Videre var det hentydet at føringene ville kun gjelde innenfor de nærmeste årene, ettersom det er antatt at de nevnte flaskehalsene vil være utbedret i løpet av den samme perioden. I vårt prosjekt samsvarte denne perioden noenlunde med varigheten for byggetrinn 1 av utvidelsen av industriparken, som tilsvarte en periode på ca. 5-7 år. Vår oppgave var å vurdere hvordan dette kunne løses. Så oppsummert skulle altså industriparken utvides, noe som tilsa økt energi- og effektforbruk, men det var både interne og eksterne krav som ga føringer for at energi- og effektforbruket skulle senkes. Min oppgave i prosjektet ble å vurdere om utnyttelse av lokal energiproduksjon og lagring kunne bidra til å løse en av de to utfordringene. Og kanskje kunne det til og med være en løsning for begge utfordringene. For å løse utfordringen bestemte vi oss for å gå fram med tre ulike tilnærminger.
Det ene var at det skulle kobles solcelleanlegg på alle byggene det var hensiktsmessig å gjøre det. Altså bak det lavspente måleren i industriparken. Her ser dere en skjematisk tegning av hvordan dette er, med grensesnitt mot nettet er her. De er tilkoblet i to nettstasjoner med sitt eget forsyningsnett inne på området, og med flere trafostasjoner som senker spenningsnivået ned til lavspent som forsyner de ulike byggene. Den andre tilnærmingen, det var å beholde solcelleanleggene, men i tillegg sette en større batteribank for å kunne dempe disse effekttoppene, eller å kunne forsyne det i de tidspunktene det var mulig. Grunnen til at den ikke var bak måleren til de andre byggene på området, var fordi den sannsynligvis ville kreve en større batteribank og en egen trafostasjon til dette. Den tredje tilnærmingen var å bytte ut batteribanken med grønn hydrogenproduksjon. Videre så startet vi med å analysere dagens forbruksdata, og samtidig fremskrive energiforbruket basert på forventet utbyggingstakt. Som vi hadde lagt inn i forutsetningen, måtte vi klare å redusere effektforbruket ved byggetrinn 1 ned til dagens effektuttak. Det innebar effektforbruket vist av denne grafen ved vilkårlige tidspunkter måtte kunne reduseres ned til 4 MW. Og som du ser, så er det ganske mange tidspunkter i løpet av året her som har ganske mye høyere forbruk enn 4 MW. Så vi begynte med å se på hvordan solcelleanlegg kunne bidra her. I byggetrinn 1 så vi på et realistisk utbyggingstakt på en del solcelleanlegg på bygningsmassen. Og vi sa da at det skulle installeres opp mot 3 MW peak installert effekt, slik at det kunne eventuelt ta disse effektoppene ned fra 7 MW til 4 MW. Som dere ser i bildet, så er det utsnitt fra simuleringsmodellen. Og dette solcelleanlegget her ga totalt ca. 2,3 gigawattimer estimert årlig produksjon. Og hele nesten 13 000 kvadratmeter med solceller. Vi gjorde også en simulering for å se på full utnyttelse av alle takflatene. Noe som ga et potensial på ca. 8 megawatt peak installert effekt. Over 35 000 kvadratmeter med solceller. Dette, for å sette litt i perspektiv, så er det største anlegget i dag bak en forbruksmåler i Norge på ca. 4 MW peak. Så her snakker vi ganske store takarealer. Og dette anlegget her vil også produsert over 6 GWh i en årlig produksjon. Og dette vil redusert elektrisitetsforbruket med hele 10% til industriparken. Det sier jo også noe om hvor mye energi selve industriparken forbruker. For å sette litt videre i perspektiv, så er dette ca. 400 husholdningers årlige forbruk. Så det er ganske voldsomme anlegg vi snakker om. Men hvordan ville dette fungert som effektreduserende tiltak? Vel, dette anlegget på 3 MW peak, det greier å levere ca. 2,3 MW effekt på sitt meste. I figuren så ser dere da hvordan energiproduksjonen fra solcelleanlegget er fordelt over året, kontra hvordan forbruket er. Og som dere ser, så er det til og med noe overskuddsproduksjon midt på sommeren her, men det er altså store deler av året som det ikke er noe særlig produksjon, og dette er jo da typisk i disse tidene hvor det i tillegg er de høyeste effekttoppene. Som vi er kjent med, så er jo solenergi en variabel energikilde, og den vil gi uforutsigbar produksjon. Det vil si at det er tidspunkter på vinteren, eller på kvelden, natten, eller til og med dager hvor det er overskyet, så vil ikke dette anlegget greie å levere disse 3 megawattene som kreves. Så derfor kan man si at dette alene vil ikke kunne være en løsning for deres problem. Man kunne tenkt seg at et enda større solcelleanlegg ville kunne levere enda mer energi, og derfor kunne være i større effektreduksjoner. Eller man kunne installert solenergianlegg på
fasade for eksempel, som gjør at produksjonsprofilen vil se litt annerledes ut. Det vil være mer produksjon på høst og vinter. Men for disse tilfellene så vil det være tidspunkter hvor det ikke greier å produsere. Så vi så da videre på hvordan batteribank kunne fungere. Og da tok vi casen hvor at det må kunne levere minimum 3 megawatt til et vilkårlig tidspunkt. I den vurderingen så forutsa vi at vi bruker batteribanker som plasseres ut på området. Her tok vi for eksempel 3 stykker av 1,1 megawattime containerbasert batteribank, som leverer ca. 3 megawatt på samme, altså i timen. Disse batteribankene de er ca. 2-3 meter i bredden og 6 meter i lengden, og opptar derfor litt areal. I tillegg er det relativt store kostnader knyttet til en slik batteribank, noe jeg kommer litt tilbake til. Og en utfordring er også hvor mye lagringskapasitet det har. Fordi hvis du skal kunne bruke det over lengre tid, så altså du kan bruke det med en lavere utladningskapasitet over lengre tid, men skal levere 3 megawatt i en time, så har du bare en time til rådighet. Neste var da hydrogenlagring. Da sa vi også at dette skulle klare å levere 3 megawatt med elektrisitet. Og for å gjøre det, så måtte vi ha en del ulike komponenter. For det første så vi på dette med PEM elektrolysører. For dette er en teknologi som fungerer i bedre sammenheng med fornybar energi, hvor det ofte er litt start og stopp på inputen. I hvert fall hvis det skal brukes til å lagre overskuddsproduksjon fra solenergianlegget. Og disse består da av en stor containerbasert elektrolysør, som man ser her, som også må ha en egen transformator. Man trenger nok 1-2 stykk kompressorer i cirka samme størrelse. Og man må ha en containerbasert trykklagringstank for å ta imot energien og lagre den. Og for å kunne redusere dette til elektrisitet igjen, så trenger man ikke elektrolysører, men man trenger brenselceller. Og her tok vi da utgangspunktet 25 stykker av 200 kW brenselceller, som også leveres i containerbaserte løsninger. Så det er ganske åpenbart at dette vil kreve ganske mye areal. De andre utfordringene knyttet til hydrogenløsning er det betydelige tapet i konverteringsprosessene. Og for ca. hver kilowattime elektrisitet du dytter inn i hydrogenanlegget, så vil du tilbake få kanskje 0,4 kilowattime i elektrisitet når det har gått til hydrogen lagret og fra hydrogen tilbake til elektrisitet. Det er også en del biprodukter som produseres, blant annet varmt vann og oksygen. Og dette er noe som kan ta vares på og øke hele effektivitet, altså totaliteteffektiviteten. Men dette så vi da bort ifra i vår vurdering. Så hva blir i så fall løsningen her? Som dere ser fra grafene, så er det litt ulike investeringskostnad på de ulike løsningene. Vi tok med også dieselaggregat i vurderingen, fordi det er noe som er en kjent teknologi, og som vi kan se disse løsningene opp imot. På investeringskostnad så er hydrogen klart dyrest, og er oppe i 117 millioner kroner. Dette er erfaringstall vi har fra lignende prosjekter, og er mer enn omtrentlig grov skisse av de ulike teknologiene. Og i tillegg så ser vi fra årlig drift og vedlikeholdskostnader at det er enorme forskjeller på de ulike. Så hvordan skal man få dette til å bli en løsning? Vel, solenergi klarer man jo ikke, kan ikke være som eneste løsning. Batterianlegget kan være det, men vil sannsynligvis kreve ganske mange batterianlegg for å dekke flere av disse uventede
tidsperiodene hvor du skal redusere effektene. Mens et hydrogenanlegg og et dieselaggregat vil i utgangspunktet klare å levere det. Men det er enten dyrt, eller det er gjerne klimagassutslipp knyttet til det. Og for å gjøre et tenkt eksempel, så vi på hvor mye, eller hvordan vil dette løse seg hvis man skal si at man skal ta 5% av disse toppene over 4 megawatt. Og i våre simuleringer så viser det at vi trenger da 24 stykker batterikonteinere, noe som naturligvis innebærer en veldig høy investeringskostnad, og sannsynligvis heller ikke er da aktuelt. Jeg tror nok likevel det kanskje blir billigere enn hydrogenanlegget, men det vil bli sannsynligvis på cirka samme. Og så vi på 3 megawatt dieselaggregat. Mens dette har jo da høye forsyningskostnader i forbruk av diesel, og det er også høye klimagassutslipp. Og derfor også kanskje mindre aktuelt. Så hva blir løsningen? Vel, det må være en kombinasjon av disse. Og vi greide dessverre ikke komme med en klar anbefaling til denne industriparken. Men vi kan vel si at den mest aktuelle løsningen vil være å kombinere solcellanlegg med batterianlegg, som både vil kunne levere effekttoppene, eller effektreduserende de toppene, men også lagre en del overskuddsenergien. Men sannsynligvis ikke dimensjonere dette stort nok for å kunne ta alle, eller kunne forsyne det til enhver tid. Så derfor ha noen av disse dieselaggregatene i backup, som kan starte opp hvis det er behov for det, men sannsynligvis ikke vil brukes i stor grad. Og det er så langt vi greide å komme i den konklusjonen, men det er ikke lett å komme en klar konklusjon når man ikke får bedre forutsetninger å jobbe etter, og det er nok sånn vi kommer til å se hvordan mange av problemene blir i tiden fremover. Så tusen takk for meg. Tusen takk for et veldig spennende innlegg, Alexander. Da tar jeg og stopper opptaket, og så setter vi i gang med litt spørsmål.